Vi har laget hundrevis av prosjekter. Men dette er det eneste vi har gjort i voksen alder, sammen. Ja, jeg vil jo egentlig være så mye sammen med Heidi som jeg kan, men det er hverdag og unger og jobb, og det er ikke så lett å få sett hverandre så mye. Men da vi var små, så lagde vi masse, altså vi lagde masse historier. Jeg husker vi syklet gjennom Danmark, og da lagde vi historier mens vi syklet. Lange historier. Særlig på slutten av hverdagen, det begynte å bli litt tungt. Da måtte vi ha noe for å holde oss gående, liksom. Ja. Og så skrev vi musikal, operett. Ja, vi hadde masse prosjekter, men alle var før vi var sånn 12 år. Ja. Ja. Så i voksen alder så er det kun dette prosjektet vi har jobbet med. Mm. Det var på tide da. Det var på tide, ja. Vi hadde et hjem fullt av litteratur, og mamma jobbet jo i bokhandel og i forlag i store deler av oppveksten vår. Så det var veldig mye bøker, og mamma elsket å lese for oss, tror jeg. Vi har massiv erfaring i å bli lest for som barn. Jeg tror det er uvanlig bred og rik erfaring i å bli lest for. Og jeg tror at det også er grunnen til at jeg er illustratør og forfatter nå, at jeg ble lest så mye for både den litterære verden mamma åpnet for oss, men også det at jeg var litt flinkere enn de andre til å tegne da jeg begynte på skolen, fordi mamma hadde lest så mye for oss, for da satt jeg og tegnet mens hun leste. Så jeg hadde tegnet veldig mange timer. Mm. Og det var mange timer. Altså, mamma leste fra altså, da du var 7 og jeg var 9, tror jeg. Det var ikke noe senere enn det, i hvert fall. Nei. Så begynte hun å lese hele Ringenes herre-trilogien for oss. Hun leste faktisk alle tre bøkene da. Så det blir jo fort halvannen time dagen, liksom. Ja, det blir mange timer. Hvor hun leser og leser og leser. Og med voldsom innlevelse. Ja, ja. Og dialekter og stemmer. Mamma tror veldig på at man som barn skal få lov til å lese alt, da. Det er ingen grenser. Så lenge det finnes en voksen som kan forklare, sette det i en sammenheng, så er det bare å ta for seg av litteraturen. Og alt fra seksualopplysning til ganske voldsomme mørke gogol-noveller på lydbok. Mm. Så vi hadde tilgang på alt. Mm. Og leste og lytta og snuste og bladde og fikk mange historier som på en måte som skapte mye sterke bilder da for oss begge to, for deg i tegning og for meg i tekst. Absolutt. Og så er det litt fint å tenke på at det jeg likte best å gjøre som barn da, at mamma leste for meg og at jeg tegna, det er det jeg gjør hver dag nå egentlig. Det har en veldig sånn spesifikk dato når dette prosjektet ble satt i gang, og det var påsken 2014. Fordi Austo hadde fått sitt andre barn for 2 år siden. Jeg var litt sen, men da hun fikk sitt første barn, så skrev jeg en vuggesang til henne. Og så skulle jeg gjøre det også for andre barnet. Men da jeg hadde skrevet ferdig teksten, ikke begynt på melodien da, så følte jeg bare at det er ikke en sang. Det er en bok. Jeg må ha bilder til. Og så sendte jeg en melding til Austo med hele teksten. Og så var det bare litt sånn, du tror ikke at dette egentlig kunne blitt noe? Og så fikk jeg den tekstmeldingen, og jeg begynte å gråte. Jeg synes det var så vakkert og så fint, og ville så gjerne lage bok. Og så var det jo helt magisk da, å få tilbake fra Austo. Få noe som er levende tilbake fra deg. Mm. Liksom skapt figurer som var så riktig da. Mm. Sover vinteren, og snart sover.